Jeg har ansvar for ca. 20 fast ansatte. Og vanligvis så sitter jo alle sammen i et felles stort lokale i Oslo sentrum. Men der er det tomt nå. Jeg begynte rett etter påske. Og da møtte jeg opp på kontoret og traff Torger, sjefen min. Og så hadde vi et møte, en prat over en kopp kaffe. Og så spaserte vi hjemover. Og det var det. Og da var jeg på egen hånd. Jeg har prøvd å treffe veldig mye folk da, på Teams. Men det er vanskelig å få den oversikten når du bare sitter digitalt. Så ingen av oss så for oss at dette skulle bli et så langt perspektiv som det har blitt. Jeg gleder meg veldig til å komme tilbake på kontoret. Eller det skal bli utrolig godt å begynne på kontoret og få treffe folk. Og ha helt normal interaksjon med dem.